Så, hvis vi skal øve dette, så tenk på å ha litt papir og blyant klar. Og så tenk over hvordan du samhandler med andre. Tenk over noen av de typiske krangleriene du har hatt og slitt med i forhold. Se om du kan finne slike situasjoner hvor det plumper noe ut. Det er ikke min skyld. Du må jo tenke deg om. Du burde jo ha. Du kan jo ikke bare. Det kan også være handlinger. Kjenn på noe av det, og skriv opp hvis det er noe, hvis det skulle være noe. Kjenn etter hva som har størst betydning, som dere har lyst til å ta tak i. Kjenn etter hvilken funksjon har dere. Det er ikke min skyld. Det skulle forhindre at jeg får straffen. Du kunne jo bare ha. Det betyr du må ta ansvaret. Forsøk å trenge inn bak utsagnet. Hvordan så samspillet ut? Var det far eller mor? Hva var det som skjedde som førte til at dette sikkerhetsprogrammet ble nødvendig? Hvem gjorde hva? Hva skjedde? Hvor gammel var jeg? Hva gjorde meg til et offer? Vi avdekker viktige detaljer fra kriminalscenen. Ja. Har alle funnet et eller annet? Da kjenn etter hvor belastende dette er. Hvor belastende er det på det vesen som du var den gangen? Skriv ned lite, noe, mye. Sett gjerne et tall på hvis du kan. Hvor 0 er ingenting, eller 9 er alt overveldende. Nå har vi det som trengs for å gjøre noe med dette traumet. Legg papir og blyant til side og sett deg godt til rette. Vær så god å ta plass i tidsmaskinen, og så zoomer vi tilbake og møter den du var den gangen. Se den personen utenifra. Se den personen du var, lide under det som skjer. Gjenkjenn årsaken til at sikkerhetsprogrammet ble skapt. Det er ikke min skyld, eller hva det var. Se hva som mangler for at denne personen, som du var, kan handle fritt. Se hva som trengs for at personen kan handle ut ifra trivsel og glede. Favn denne tidligere utgaven av deg selv med målrettet, kjærlig oppmerksomhet. Samle oppmerksomheten. Dra den tett sammen så den gjennomtrenger tid og rom.
Den blir smal som en laser og treffer helbredende inn akkurat der hvor svikten oppstod. Din kjærlighets lys smelter isen. Behovet for å forsvare seg og dermed såre andre svinner hen. Vi lar bilder av hendelsen den gangen gli ut av bevisstheten og samler oss igjen her og nå. Kjenn etter. Har noe forandret seg? Hvor mye belaster dette traumer deg nå? Noter det, enten med et ord eller med et tall. Vi tar en runde til for å sikre oss at vi kommer nedover. Igjen retter vi oppmerksomheten mot den vi var. Samler oppmerksomheten om en slik hendelse som ligger til grunn for sikkerhetsprogrammet. Vi favner den personen vi var. Målrettet, kjærlig oppmerksomhet. Smelter den isen som forhindret oss i å møte de andre åpent til trivsel og glede for alle. Igjen gir vi slipp på det bildet og lander igjen her i stolen i kretsen og kjenner etter igjen. Har noe forandret seg? Hvor mye belastning ligger det på dette traumet nå? Eller sagt på en annen måte, hvor tilbøyelig er du til å si, det er ikke min skyld,